det kiler i magen, og de blir ganske spent. Du lurer på om du skal rette i rykken hvis han vingler og sånn. Men for det meste er det ganske gøy. 11 år gamle Ine er en av flere unge som deltar på ponnygalopp her på Øvre Vål, hvor blant andre Anne Petterød er instruktør. Ponnygaloppen skal være morsom. Dette er for barn fra 7 år og opp til ingen aldersgrense. Komme med den ponnen eller hesten du har, og ikke forvente at den er noe kanon. Den yter det den klarer å yte, og så at det skal være gøy. En av de som startet karrieren sin her er den nå internasjonale toppjockeyen William Buick. Det var helt fantastisk, og jeg synes det er helt fantastisk at de fortsetter med det. Det er veldig viktig å holde den interessen for unge folk. Jeg fikk mye sand etter å dette i sandbanen og litt forskjellig, men det var en del av å lære. Det var ikke noe jeg ikke kunne tåle, så det er bare opp igjen og prøve igjen. Jeg ser ikke akkurat navnet på ponyen hans, men vi løp vel pent etter den uten at William satt og rytt på ponyen, for å si det på den måten. Det har vel endret seg litt i ettertid. Men vi kan også skryte på oss at han er en av mange da, som har en spedbegynnelse her og så godt videre. Det var en fantastisk tid, og noe som jeg er til i dag veldig, veldig takknemlig for. Ponnygaloppen skal være et tilbud for alle, men noen drømmer om å bli toppjockey. Vi har jo da noen jenter som har hatt sommerjobb hos Vido Neurath. Altså, de er virkelig målrettet med at de vil bli jockey. Ja. Andre kommer og syns dette egentlig er kjempegøy utgangspunktet, og så går det litt fort, og så er det egentlig kanskje litt farlig. Det hadde jo vært gøy å bli jockey, men jeg rir jo egentlig mest for gøy. Det er gøy, det er positive unger, utrolig mye hyggelige foreldre. Det er gøy å se når barna får det til, og hvordan de faktisk da klarer å jobbe med seg selv og bli flinkere. Og så skal dere stikke under en stol, at det er jo en rekruttering til sporten som vi da alle er innmari glad i.